Hei folk, velkommen tilbake til en ny vlogg. Jeg er nå i Stavanger. Så her er det som skjedde. Jeg sitter utenfor flyplassen nå. Vi hadde bestilt tur i lag, jeg og mamma og Tore, men av en eller annen grunn fikk de plutselig melding om at de hadde et nytt fly. Og da tenkte jeg at jeg hadde det også, men tydeligvis ikke, så da tok jeg fly fra, der jeg var på mellomlanding altså, i Oslo. Så da tok jeg fly fra Gardermoen hit på egen hånd. Og de burde komme hit om sånn en halvtime eller noe sånt, men jeg vet ikke helt. Men jeg har ikke egentlig fått filmet en intro til vloggen eller noe særlig sånt. Jeg filmet liksom litt ut vinduet på flyet, så vi får se hvordan jeg redigerer det sammen. Men jeg skal faktisk i bryllup til tante Marie. Hun skal nå gifte seg med Jarl Adrian Ant, jeg har nevnt på det. Begge de to tidligere, i andre vlogs eller lignende. Så tante Marie skal gifte seg, og hun bor jo i Stavanger, så da er jeg i Stavanger. Så ja, da tenkte jeg at jeg bare skulle filme litt vlogg av det egentlig. Og jeg tipper at det mest sannsynlig bare blir en video, fordi jeg gidder ikke lage sånn dritmange videoer ut av en tur, som jeg vanligvis gjør. Ok, så det tok ikke alt for lang tid før mamma og Tore kom. Jeg gikk bort på Scandic Hotel faktisk, som var rett utenfor flyplassen, og så kjøpte jeg meg øl, fordi jeg kan, jeg er 18 nå, så kjøpte jeg den i baren, selv om det var litt dyrere enn det burde være, men det går bra. Og så etter en stund så kom mamma og Tore og møtte meg der, og så tok vi taxi hit på Quality Hotel, tror jeg det heter, som var sånn 3 minutter å kjøre unna. Og nå er jeg på hotellrommet. Mamma og Tore nede i baren. Jeg gadd ikke egentlig, for jeg var ganske, ja, jeg begynner å bli ganske trøtt, så jeg tror jeg skal legge meg. Det er her vi er for natta. Så jeg sover da her. Jeg får mitt eget rom på hovedhotellet vi skal på, fordi det er eget hotell for bryllup og sånt, men vi kom en dag tidligere nå, fordi det er mer praktisk. Så vi skal dit i morgen, og da får jeg mitt eget hotellrom og sånt, så ja. Jeg har ikke vlogget så masse i dag, men som sagt så lager jeg bare en video ut av den turen her. Jeg skal i hvert fall prøve det, fordi, jeg vet ikke, jeg føler at det passer som en vlogg, egentlig. Når jeg får tid skal jeg begynne å redigere på forrige vlogg. Dere har jo allerede sett den, of course, men på det punktet her så burde jeg lagt ut den for en stund siden, så jeg skal gjøre det. Jeg plukker opp kamera sikkert i morgen. Vi skal vel på Outland i morgen. Jeg fant ut at det tydeligvis var Outland her i Stavanger, så jeg skal dit og bruke sånn masse penger. Så jeg kan vise litt av tegneseriene jeg kjøpte der og sånn, og ja. Selve bryllupet, jeg vet ikke helt om jeg skal filme sånn sted der, må spørre liksom jeg får lov til å legge det ut og sånt, men ok, vi snakkes da. Ikke filme med da. Bare si hva vi skal. Vi skal ned og spise frokost. Ok, og planer for dagen da. Ja, vi skal spise frokost, og så skal vi til Stavanger på noe shopping. Så skal vi sjekke inn på hotellet, og så skal vi til tante Marie på grillfest i kveld. Ja, og onkel Vidar hentet oss litt før 12. Tror det. Ok. Kom nå. Jeg filmer ikke noe i går, så jeg måtte bare filme noe nå. Ja, supert.
Vi har vært her en stund nå. Jeg hadde en syk opplevelse på Outland, så jeg skal fortelle om etterpå. Vi skal tilbake til hotellet ganske snart, men mamma skulle ha noe skitt på et apotek og sånt, så jeg bare ventet i sentrum her egentlig. Og så skal vi så gå litt til hotellet etterpå det. Vi skal på en grillfest med Tante Marie nå i kveld, så det er mulig å filme litt der, og så kanskje selve bryllupet og turen hjem igjen. Det burde vel egentlig oppsummere hele videoen. Ok, så nå er vi tilbake fra Stavanger, eller vi er fortsatt i Stavanger, men vi er tilbake fra byen. Og vi er nå på hotellet, det faktiske hotellet til bryllupet, om det gir mening. Jeg tror det da er Krongård Hotel, om jeg ikke tar alt feil. Så det er mitt rom, så jeg kommer til å være her resten av helga. Så er det bad her. Og så skal jeg nå sette meg ned her og redigere litt da. Jeg tenkte å begynne å redigere på forrige vlogg nå. Hvis jeg forrige fordi dere allerede har sett den. Men på tidspunktet jeg filmet den her, så har jeg ikke begynt å redigere den en gang. Så setter vi bare Mac'en her egentlig. Så jeg har fullt her da, så det er veldig bra i hvert fall. Men det var en ting som var litt merkelig her. Her var en ute, ikke sant? La oss gå ut. Ja vel. But why? Jeg har liksom bare 2 dører. Det er en av de største but why-ene jeg noen gang har hatt egentlig. Men ok, sure, whatever. Det funker, I guess. Da skal vi begynne å redigere litt nå. Vi snakket litt om det tidligere også, men jeg vet ikke helt hvor masse armer ditt og datt. Men vi skal på en grillfest hjemme i huset til Tante Marie og Jarle. Nå relativt snart, så jeg skal bare redigere litt i mellomtiden, tenker jeg. Jobbe litt på noen, redigere litt bilder for Instagram, ny video, sånne ting. Så ja, whatever. Ok, vi snakkes når jeg plukker opp igjen kamera. Hei folk, velkommen tilbake igjen. Nå er det dagen etterpå. Hvor tid var det i sist film? Jeg tror det var når jeg skulle begynne å redigere, som jeg ikke gjorde. Jeg redigerte noen bilder, men ikke noen videoer. Fordi, reasons. Ok, så vi dro på grillfesten i går. Jeg filmet ikke egentlig noe der, fordi det var egentlig ganske sånn. Det skjedde ikke så masse der. Det virket liksom ikke som en naturlig anledning til å ta fram kamera på den måten. Så jeg lot være egentlig, fordi det bare virket ikke som det beste tidspunktet egentlig. Men det var greit nok. Spiste litt grillmat, spiste litt kake som søsteren min Lille hadde bakt, som var veldig god forresten. Og så Jarle, som skal gifte seg med tante mi, han jobber med film og sånt. Jeg tror han var med å lage skjelve for eksempel. Han sa at de kunne få teste ut noen nye objektiv da, altså linse til kamera. Og linse jeg bruker nå, den er dyr den også, men det er ganske sånn standard shit egentlig. Den er veldig, veldig lett egentlig i forhold til mange andre. Så han sa at de skulle få teste ut noen. Og han sa liksom at det er sånn ordentlig greier, det er sånn en månedslønn på liksom. Så jeg tenkte kanskje å filme liksom et lite klipp der jeg bare gjør et eller annet sånn shot her inne, og så skal jeg gjøre det samme shotet med den der, og så med den der også, for å sjekke om det er forskjell, og så skal jeg ut med en liten stund nå. Sikkert med, ja, mamma, Lill, Malene kanskje, Magne, Mathea. Vi får se hvor mange som blir med. Jeg skal bare gå litt rundt hotellet og sånt, og så jeg vet ikke, kanskje jeg skal teste ut de andre linsene da, prøve dem til foto, litt film og så videre. Nå må jeg finne ut noe kult jeg kan filme, og så kan jeg teste det med den to også. Ok, det shotet her er verdens mest kjedelige shot, men nå skal jeg gjøre det her, og så skal jeg gjøre det 2 ganger til med 2 andre objektiv, og så ser vi om det er en forskjell. Ok, nå vlogger jeg med linse nummer 2 her, som er gradvis tyngre, men ikke så tung som vi skulle forvente. Det burde være jævlig masse bedre kvalitet nå, denne linsa her. Men ærlig talt, jeg vet ikke om jeg kan vlogge med det her til vanlig uansett, om vi skulle investert det sånn, fordi den er bare gigantisk i forhold, liksom. Jeg har kameramann, men til og med for han så blir det jo bare inconvenient. Jeg kan vise dere. Jeg vet ikke helt hvor lett dere ser det, men den er i hvert fall relativt lang. Jeg kan legge inn et bilde sikkert. Alt er liksom nærmere da.
Ok, så nå filmer jeg med objektiv nummer 3. Jeg tror at hvis jeg skulle oppgradert en av meg, så ville jeg nok oppgradert den her, fordi nå har jeg ikke sett opptaket, men kvaliteten ser da ut, og i hvert fall gradvis masse bedre. Pluss at obviously ikke like bra sikkert som den største, men den her var liksom masse lettere, det var en mellomting. Så det faktisk, du skjønner at det er ordentlig glass inni den her da, i forhold til den veldig basic linsa jeg har. Men samtidig så er den liksom, den er ikke alt for stor, den er ikke alt for utstikkende, zoomen er ikke alt for kraftig, men den var veldig smooth. Og det er også lett nok at jeg kan vlogge på egen hånd, eventuelt holde kamera litt forskjellige måter og sånt for å få det til å bli lettere, men det er i hvert fall doable da. Og når jeg har kameramann Preben nå liksom, så blir det i hvert fall ikke et problem i det hele tatt. Ja, når vi ser meg selv i speilet når jeg heller her, så ser det ganske praktisk ut. Så det her er da linse nummer 3. Det her er min vanlige linse, som er mitt vanlige objektiv, og det her bruker jeg til vanlig. Og her er det jeg brukte i stad, som er det største av dem her da, så du ser liksom her da, det er gradvis forskjell. Her er den jeg bruker til vanlig, og det her er den som jeg nettopp brukte nå, testet ut. Det er skikkelig bra fokus på det kameraet, på det objektivet her. Men det blir liksom hakket for stort med den her, føler jeg, pluss at zoomen på den her er helt insane. Det er liksom, her er liksom zoomen da. Jeg tror ikke det er helt fullt zoom ut en gang. Så det blir liksom, om vi zoomer ut igjen nå. Og det er greit å kunne ha bra zoom, det er ikke det, men ser du her liksom? Det er zoomen min i forhold. Vanskelig å gjøre det med i arm, men ja. Og autofokusen er skikkelig praktisk her, sånn. Det går kanskje litt lettere ut av fokus også, men den retter den opp automatisk liksom. Ok, la meg se på meg selv da. Ser dere noe spesiell forskjell på når jeg filmer meg selv sånn, vlogstyle liksom? Jeg merker at det er litt nærmere, det er kanskje litt nærmere enn jeg skulle ønske det var, når det zoomer ut også, men det går på en måte bra, tenker jeg. Pluss at jeg vil helst ha kameramann i alle tilfeller der jeg kan det. Når jeg reiser og sånn er det jo en ting, men jeg tipper at det blir mest kameramann-vlogs når vi blir mer sånn etablert på en måte. Så jeg tror ikke det burde være et problem egentlig. Jeg vet ikke hva, den kunne jeg faktisk vurdert å investere i, men den er vel ganske dyr da, for å si det mildt. Men nå synes jeg at vi burde ha litt endringer i scenery her, fordi det blir litt kjedelig å se kun den bakgrunnen her alltid at jeg er her inne på hotellrommet mitt. Så jeg skal ut noe snart, og jeg tror at jeg har tenkt å bruke den linsa her ute da, fordi den er realistisk, at jeg tipper at den er hakket billigere enn den andre. Størrelsen også da, er bare mest praktisk i forhold til dem to. Så det er mer realistisk at jeg oppgraderer den sånn, så skal jeg teste den her når vi er ute. Og håper til Gud at jeg ikke skader den på noen måte, fordi at da skiller jeg alle masse penger. Ok, da snakkes vi når vi er ute. Egentlig, jeg kan knipse oss ut. Hei. Der er det nye objektivet. Åja, så kjekt. Kvaliteten ser bedre ut da. Det er litt vanskelig å se nå da, men også bedre zoom på den i hvert fall. Jeg lånte den her med Jarle. Kult da. Ja. Der får du ikke ut oss. Onkel min, jeg vet ikke, skal kappe ned på veien. Malene og Magne, jeg møtte dem ute, de får på butikken. De spurte meg å være med, men jeg fikk ikke lov å filme da, så det går ikke å være med. Filmer du nå? Ja. Ikke gjør det sånn uflatterende. Uflatterende? Ja. Hva det skal bety? Hva skal det bety? Nei. Ikke kledelig. Ikke kledelig. Ser kvaliteten bedre ut, tror du? Jeg tror den er bedre i hvert fall. Det burde være det. Filmer du nå? Ja. Filmer du hele tiden? Ja. Jeg forstår ikke. Hvorfor ikke? Det var voksen. Hva du ikke forstår? Hvorfor? Fordi YouTube. Veldig fint hvis du går rundt her. Det er sånn settegruppe borte i solsiden. Bålpanna. Er det meg? Ja. Jeg vet det. Går det barband? Men det er jo litt farlig. Det er skikkelig fint vær i dag. Området her var større enn jeg trodde det var.
Vent, er det her hotellet? Ja, det her bakse hotellet. Det bare ser ikke ut som et hotell fra utsida. Nei, men her det alene din. Ja. Jeg har vel rom sånn der borte en plass, folkens. Hei. Så det her Kronen Gård Hotell, hvis noen lurer på det. Vil dere lage ballband? Nei, takk. Hva det fast musikk? Jeg tror det fra kjøkkenet, faktisk. De helt på personen. Fylt fart inne på kjøkkenet, der de jobber. Mathea, tar du imot? Ja. Ja, nesten. Det var dårlig kast. Kast den hit da. Ok, klar? Ja, nesten. Det var ikke bra kast. Nei, det var ganske dårlig kast. Kast hit da. Og mitt var heller ikke bra kast. Ta imot. Men du kastet det jo ikke der i står. Så du slapp å gå på grusen, eller? Ja. Lars Liakosen pratet om pressa, satte herrenskuddslæreren fast i sånne der i forkledes. Så der alle bordene. Jeg kikket på de nærmeste bordene. Det ikke vi sitter, så sitter vi andre eller midt i rommet eller oppe med hjørnet. Sitter vi i lag? Nei, ikke dere. Nikolai, Malene, Magne og Mathea, og Thomas og Charles. Skal vi spise her etter bryllupet? Kan vi settle med? Jeg vet ikke om vi settler med. Har ikke sjekket det først? Det ser ut som de skal ha vielsen her, kanskje vi burde gå. Det er klokka halv ett. Ja. Hva er det noen andre som gifter seg eller noe? Ja. Er det der vi så? Jeez, snakk om timing da. Vi var først. Vi bare slapper av litt nå egentlig på dagen. Det burde ikke være så alt for lenge etter selve bryllupet. Vi skal i kirke, så skal vi tidligvis tilbake igjen hit. Og så blir det middag og sånt. Det blir sånn rehearsal dinner, som de kaller det. I hvert fall i Amerika. Selv om jeg tror det er kanskje før bryllupet, men jeg vet ikke hvordan det fungerer. Det er mitt første bryllup. Altså ikke mitt bryllup, men jeg har ikke vært i et bryllup før. Så jeg liker den så veldig godt. Altså objektivet. Jeg må spørre Jarle hvor masse det koster. Eller om han kan gi det til meg gratis. Ok, så det er her vi skal være tydeligvis og spise etterpå. Mathea, det er ikke noe timing enda, du venter. Det her er ikke mitt ansvar. Hei, det er Lien. Sitter vi her? Nei, du sitter ikke sammen med oss. Du sitter med Lien. Ja, der borte? Ja. Ok. Men kom da. Jeg vil bare filme noe annet. Ok, jeg kommer. Nei! Å, hun er farlig! Hun står med! Å, nei! En tulling. Du er helt vill. Skal vi lage tikken? Gjør hva? Jeg vet ikke hva det er. Enda som at jeg ikke skal prøve å ta noen andre av dem som har tatt på tikken sånn. Jeg vet ikke alt om jeg forstår. Nei. Jeg har den! Ja, du har det.
og bli trofast hos henne i gode og onde dager inntil døden skiller dere. Ja. Likeså spør jeg deg. Marie Karoline Dyrhus, vil du ha Jarle Bjørknes som står ved din side til din ektefelle? Ja. Vil du elske og ære ham, og bli trofast hos ham i gode og onde dager inntil døden skiller dere? Ja. Så gi hverandre hånden på det. For Guds ansikt og i disse vitners nærvær har dere nå lovet hverandre at dere vil leve sammen i ekteskap, og dere har gitt hverandre hånden på det. Derfor erklærer jeg at dere er rette ektefolk. Tok dere masse fine bilder? Ja, eller jeg tok litt film. Så kjekt. Ja, så bra. Tenker det. For lov, ja, men gratulerer. Jeg holdt på å si det for lov. Ja, det. Det er mye kjekt da. Gratulerer. Jeg tror vi liker deg allerede. Ja,